President, jeg har forståelse for representantenes forslag til tiltak, men jeg mener at disse godt ivaretas gjennom regjeringens allerede iverksette satsinger. Kompetanseløft 2025 er regjeringens plan for rekruttering, kompetanse og fagutvikling i den kommunale helse- og omsorgstjenesten og den fylkeskommunale tannhelsetjenesten, og består av en betydelig tiltaksportefølje som skal videreutvikles i planperioden. Regjeringen har også etablert et samarbeidsforum med flere sentrale parter i arbeidslivet i forbindelse med oppfølgingen av Kompetanseløft 2025. Før sommeren vil regjeringen legge frem en strategi for desentralisert og fleksibel utdanning ved fagskole, høyskole og universitet. Dette vil også sykepleierutdanningen og helsefagarbeideropplæringen ha god nytte av. Regjeringen har tildelt 100 millioner kroner til fleksibelt utdanningstilbud. Helseutdanningen var et prioritert område i tildelingen. Regjeringen har i tillegg videreført bevilgninger på 20 millioner kroner til desentraliserte studier for ansatte i omsorgstjenesten i 2021. President, i stortingsmeldingen Utdanning for omstilling foreslår regjeringen å utrede en forsterkning av kommunens ansvar for praksisutdanning av helse- og sosialfagstudenter, og videreføre praksispilotordningen i Direktoratet for utdanning og kompetanse. I tillegg skal Helsedirektoratet utrede etablering av praksiskontor. Bruk av mentor til nyutdannet sykepleier var testet ut i Trondheim kommune som en del av Jobbvinner. Regjeringen har styrket muligheten til å ta helsefagarbeiderutdanningen. Tiltakene i stortingsmeldingen om fullføringsreformen vil gi flere voksne muligheter gjennomføre videregående opplæring. Fagbrev på jobb ble lovfestet som en ny vei til fag- og svennebrev. Stortingets bevilgning på 46 millioner kroner i 2020 for å stimulere fylkeskommunene til å tilby flere voksne i fagbrev er videreført i 2021. Den økte bevilgningen til menn i helse med 20 millioner kroner til 26 millioner kroner ble også videreført i statsbudsjettet for 2021. Nasjonal kompetansetjeneste for aldring og helse har siden 2010 hatt en oppdrag å tilby opplæring av ufaglærte frem til fagbrev og autorisasjon som helsefagarbeider eller kompetansebevis for deler av opplæringen de har gjennomført. I 2019 etablerte regjeringen og partene i arbeidslivet ordningen med treparts bransjeprogram for kompetanseutvikling, der partene i arbeidslivet definerer opplæringsbehovet og bestemmer hva slags kompetanseheving midlene skal finansiere. Bransjeprogram for kommunal helse- og omsorgssektor var blant de første. På grunn av krav til yrkeskvalifikasjonsdirektivet er det ikke mulig å ha Y-vei for helsefagarbeidere. Derfor ble ordningen over tre terminer forsøkt. Det innebar et forkurs på sommertid, spesielt tilrettelegging i første studieår og eventuelt et nytt sommerkurs etter det. Oslo Met anbefalte ikke å videreføre treterminordningen fordi det var høye fraværstall og økt ressursbruk. Kunnskapsdepartementet har etterspurt sluttrapport fra Oslo Met. I etterkant av forsøksordningen er også innført karakterkrav i norsk og matte for opptak til utdanningen. Helsefagarbeidere som er over 25 år kan i dag søke opptak til sykepleierutdanningen gjennom realkompetansevurdering. President, regjeringen har gjort mye for å styrke rekrutteringen av psykologer til kommunene. Lovplikten til psykologkompetanse i kommunene er et viktig virkemiddel for å styrke lavterskeltilbud i kommunene. Det er også økt tilskuddsordning for rekrutteringen av psykologstillinger verdt. Regjeringen har lagt til rette for at samtlige kommuner har hatt mulighet til å motta tilskudd til rekruttering av psykolog, og kommunene har hatt god tid til å forberede seg til lovplikten. President, jeg mener derfor at det ikke er grunnlag for en statlig støtte til rekrutteringsprosjekt for kommunepsykologer nå. Vi må bygge på det som finnes allerede, som nettverket i regi av de regionale kunnskapssentrene for barn og unge og regionsenter for barn og unge psykiske helse øst og sør. Sentrene gjennomfører årlige samlinger for psykologer i kommunen som en møteplass for erfaringsutveksling og faglig oppdatering, president. Da åpnes det opp for et replikkordskifte, og første replikant er Tuva Moflagg. Denne pandemien har jo virkelig vist oss betydningen av å ha faste hele stillinger på sykehjemmene, på sykehusene, altså i hele helsetjenesten. Det vet vi jo at det er bra av hensyn til kvalitet, smittevern og så videre. Og det jeg lurer på er om hva regjeringen har gjort under denne pandemien til å forsterke satsingen på heltid.
Vi har jo hele tiden visst at dette er en utfordring for kvaliteten i tjenesten, men ikke minst også for rekruttering, som jo egentlig er tema her. Og nå har vi jo fått en flombelysning på hvor store problemene egentlig er i tjenesten, hvor mange som må jobbe deltid, hvor mange som må shoppe vakter. Har regjeringen brukt denne anledningen til å sette inn noen strakstiltak og virkelig få opp stillingsprosenten til de som jobber i små brøker i hele helsetjenesten? Statsråd Høie. President, det som har gjort er å løfte opp dette som et av hovedtemaene i Kompetanseløft 2025, fordi dette er nok et område som ikke nødvendigvis er egnet for å løse med strakstiltak, men med veldig grundig arbeid over tid. Og det betyr at vi både har løftet det opp som en målsetning i det store arbeidet som Kompetanseløft 2025 er, det har det ikke vært tidligere, og så har vi også etablert samarbeidet med partene, både KS, Sykepleierforbundet, Fagforbundet og andre, for å nettopp jobbe sammen om dette. I spesialisthelsetjenesten så er jo dette etter hvert et mindre problem. Utfordringen er ute i kommunene, og det var jo også representanten inne på, at det kommer jo heller ikke vekk fra at vi har behov for å sette dette på den politiske dagsordenen i hver enkelt kommune. For vi ser jo at de kommunene som jobber systematisk med dette også får resultater. Da er neste replikant Kjersti Toppe. Takk. President, rekruttering til kommunehelsetjeneste er jo en veldig stor sak. Jeg mener at både statsråden og regjeringspartiene gir uttrykk for at en ikke forstår helt alvor i den krisen som er. På samme måte som en gjerne bagatelliserte og ikke forstod alvoret i fastlegekrisen, og at handlingsplanen som kom mange år for sent. Jeg frykter at det samme nå skjer for rekruttering til for eksempel psykologtjenesten, helsefagarbeidere og sykepleiere, som er ekstremt viktig å få til en endring på. Så viser statsråden i sitt innlegg til hva som har vært av satsinger, hva som er regjeringens satsinger. Men er statsråden helt trygg på at det som blir gjort er tilstrekkelig for å møte den rekrutteringssvikten som vi ser ute til kommunehelsetjeneste? Statsråd Høie. President, den er i hvert fall betydelig mer enn det som er gjort tidligere. Og det er jo viktig, ikke minst når det gjelder det eksempelet som representanten trekker fram, psykologer i kommunen. At vi videreførte den rødgrønne politikken på det området, så hadde jo kommunen for eksempel vært betydelig mindre rustet til å møte de utfordringene som de nå har stått i gjennom pandemien når det gjelder barn og unge sin psykiske helse. Og det er jo med virkemidler som delvis de rødgrønne partiene har stemt imot. Så er det jo også sånn at det gjørs veldig mye på dette området, og mye av de analysene som ligger til grunn for å beskrive utfordringene er jo også analyser som er bestilt av regjeringen nettopp fordi vi ønsker å være forberedt på dette. Men dette er også et område som krever kontinuerlig arbeid og hele veien jakt etter nye virkemidler og ikke minst et godt samarbeid med både arbeidstaker og arbeidsgiverorganisasjonene for at vi skal lykkes med arbeid. Takk, president. Når det gjelder psykologer, så er det ikke sånn at regjeringen ikke videreførte den rødgrønne politikken, men den videreførte, for det var tross alt vi som startet med tilskuddsordningen, et prosjekt for det, og så videre ble det videreført og litt endret til det nå ble fjernet i forbindelse med lovfesting. Så vi har vært uenige om en skal lovfeste profesjoner, eller om en skal lovfeste hva som skal være av tilbud. Men det er nå det. Det som er mitt spørsmål nå. Jeg synes det er uforståelig at statsråden er såpass negativ til å se på ordninger for psykologer som kan stimulere til at en kan samarbeide sterkere fagmiljø på tvers av de minste kommunene i samarbeid med spesialisthelsetjeneste. Egentlig på akkurat samme måte som nå har blitt vellykket når det gjelder fastleger. Så da er jo de samme folkene som står bak initiativet på begge for begge tjenester, eller for begge profesjonene da. Så er statsråden helt sikker på at han ikke vil støtte lignende prosjekt som jeg tar opp? Statsråd Høie. Nei, president, jeg er på ingen som helst måte negativ der. I mitt innlegg så viste jeg jo nettopp til et sånt prosjekt som er oppe og går, som jeg er veldig positiv til. Så jeg håper virkelig at vi får til
flere av den type prosjekter, ikke minst mellom barne- og ungdomspsykiatrien og mot de kommunale tjenestene. Og der en kan da nettopp samle fagfolk som jobber i kommunen og i spesialisthelsetjenesten sammen, både for å dele erfaringer og jobbe sammen med hvordan de lager gode pasientforløp, men også å dele og ha faglig utvikling, er veldig bra. Og det er noe som er støttefullt ut, og noe som også foregår flere steder. Neste replikant er Nicholas Wilkinson. President, vi har en psykisk helsekrise. Vi har fått en rapport som sier at og de foreslår at vi skal ha mer lavterskel psykisk helse i kommunene. Og derfor har jeg prøvd å finne ut i revidert nasjonalbudsjett for å finne ut at det har kommet mer penger til dette. Det var veldig vanskelig å se at regjeringen har laget en psykisk helsekrisepakke. Har regjeringen noen planer for å bruke mer ressurser for å få en psykisk helsekrisepakke i kommunene? President, ja, hvis representanten ikke har funnet den i revidert nasjonalbudsjett, så har han ikke lett særlig godt. Og da vil jeg anbefale at den, hvis den trenger leseveiledning, å gå inn på regjeringens pressemeldinger om revidert budsjett, for da vil den finne svar på dette. Og der ser han jo at det er en betydelig satsing og oppfølging av Kjøs-utvalget sine anbefalinger, både i øremerket midler til enkeltprosjekter, men også en stor sum penger til kommunene, nettopp for å kunne etablere lavterskeltilbud, som er på 100 millioner kroner.